Men det är man ju så. Ja, det är kort. Tilbake igjen i garasjen, klargjøring av bil til runde 2 i NDC. Så nå skal jeg sveise litt. Og styreren til eksosen. Kjørte på noe dekk. Siste løp. Så da fikk den eksosen seg en liten trøkk. Så god som ny. Kjør så godt her. Hei! Det var alt greit, du! Iskap! Ja! Ja! Nei, men det var det, ja! Ja! Det var noe dritt, da. Ja. Virkelig dritt. Fann ut at dynamoen koker seg selv. Hva du har ødelagt. Det skal ikke være sånn, altså. Nei. Det skal egentlig være der. Det skal stå fast. Nei, jeg ble litt stresset. Jeg måtte bytte dynamo. Og det måtte bestilles. Så det var jo 2-3 uker levering. Og den kom jo en par dager før vi skulle dra. Og jeg var jo på jobb. Men heldigvis er mekanikeren Alf Magne. Han skiftet han til meg. Og så var vi klare til jeg kom hjem fra jobb. På NDC Lillesand, ja, 2 år på rad nå. Det blir en helt ny trasé i forhold til hva vi har kjørt tidligere. Så det blir spennende. Det er nytt for alle. Det startet med tørt og fint vær, knallføre på trening. Også når det nærmer seg kval, da begynte det å regne noe vanvittig. Det er kvalet, det regnet og ganske heftig når jeg begynte å kjøre. Det gikk jo bra halvveis i kvalrunde. Også åpnet himmelen seg skikkelig, det tora lynet og det fossa ned. Så visker han klart å se ut og ta unna, og det dogget, og jeg så ikke en drit. Jeg så nesten ikke hva jeg skulle kjøre igjen. Så da kjørte jeg faktisk feil i siste svingen. Jeg så ikke banen, jeg så ikke hva løpet gikk igjen. Og så snakket jeg med løpslederen, for jeg ble jo brutt på grunn av været da. Og da fikk jeg omkjøring på den runden. Det er klart å kalle. Skal du hjelpe deg nå? Ja. En liten voltet. Vi startet trening om en god time. Vi klarte jo heldigvis å kvalifisere oss i går. 20 flaks. Det var på håret faktisk. Litt tautere enn det skal være, men vi er videre. Det er viktigast. Jeg fikk vel 2 treningsrunder da, lead og face.
og så skulle jeg ut på en lead. Skulle jeg sette den opp i første svingen, for det må ha litt fart da. Jeg tenkte vel egentlig at løpet var kjørt, for det føltes jo ganske ille ut når det er smal i mulen her. Så er det det som er igjen til felgen. Og resten av felgen og dekket, det for faktisk 20-30 meter opp. Hva sikter her da? Nei, du kan jo se her. Sånn gikk det. Oi. Og så ja, ble det ikke noe mer trening da, jeg rakk jo ikke det. Så jeg fikk jo ikke testet at bilen var 100% da, før rett i løpet egentlig. Da gjør vi oss klar til Battle, topp 32. Skal kjøre mot Jannik Rasmus, det ble knall. Har dessverre fått trent steiket lite, så jeg føler meg ikke sånn veldig, jeg kjenner meg nervøs. Bytter sjåfør, kanskje dere er sammen med her. Topp 32, ja. Da kjørte jeg mot Jannik Rasmussen fra Danmark. Jeg kjørte et veldig bra skeisrunde mot den. Så tenkte jeg, lydrene, de er virkelig satse, men jeg slet litt i første svingen. Jeg kom liksom ikke langt nok ut, jeg klarte aldri å sette banen 110%. Så hadde vel han en liten retting bak meg, en bilengde, litt over bilengde bak meg. Så endelig så kommer jeg videre til topp 16. Ja da! Woohoo! Endelig! Fy faen så nervøs da jeg stod på starten. Det var bare sånn fokus, fokus, tenk på til trening. Så kom vi videre til topp 16. Det ble enda en danske, Mats Andreasen. Jeg tror en dansk mester. 1,92 Eurofighter. Så kjørte jeg vel et av mine bedre skeisrunder som jeg hadde, tror jeg, i NDC. Så tenkte jeg bare, yes, nå satt jeg, nå slår jeg den. Så da røyka ut, dessverre. Jeg tror jeg hadde den inn hvis jeg ikke hadde klart å gå opp en snurre der. Det er Mads Andreasen som går videre, og applaus til han, og applaus til Kim André Svensson. Tommen der. Ja, så da endte vi opp på en 15. plass av 36. Så det er noe, ja, dårlig greit fornøyd.
skulle han selvfølgelig gjerne komme til topp 8 og høyere, men... Kompiser. Ja, 10 kompiser det! Stay tuned til neste episode. Da blir det grand finale i NDC og RX7 og ja, årets avslutning.